Folkens, før dere får se denne videoen her, så vil jeg bare si gå, vær så snill, og add denne brukeren her. Jeg skal nå begynne å vlogge litt på Snapchat og fortelle litt om livet mitt når jeg ikke holder kamera i hånda. Og bare fortelle litt og snakke litt der. Så følg meg der, folkens. Det kommer til, jeg skal være aktiv der, og jeg kommer til å legge ting der ofte. Så følg meg, add meg på den Snapchat-brukeren, ok? Ok, kos dere med videoen. Yo! God morgen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til dag 11. I dag er det... Det er vel noen til Alston. Jeg er hes, og... ja, det går greit, men jeg skal komme opp på skolen. That's important. Så nå har jeg spist mat. Jeg har fått ordnet meg. Så nå skal jeg egentlig bare pakke sekken, og så stikke. Vet du, når jeg er på skolen? Nei, da. Når jeg kommer på skolen. Wow, shit! Reporterer på skolen. Nei, nå skal vi ha naturfag. Nå er vi ferdig med naturfag. Så da, nå skal vi ha melsamfunnet. Men vi har litt å gjøre med samfunnet der, for vi skal rigge opp klasserommet. Fordi at vi skal ha noe som heter åpen skole, der vi skal på en måte snakke litt om fag og sånne ting. Så det blir planen i dag. Vi skal ta oss og gjøre klasserommet enda kulere, slik at folk får lyst til å søke MK. Og så skal vi jobbe litt med forskjellige ting. Vi skal filme en scene etterpå til en video vi lager til Facebook sin til MK. Så vi har mye vi skal gjøre på skolen her. Hva er det som skjer her nå, Sindre? Nå skal vi snart få besøk av nullenere, som skal vite litt om MK på Lillestrøm. Så skal vi fortelle dem litt om det, og vise litt til hva vi har jobbet med. Ja, altså selvfølgelig. Så må vi se for noe til det. Så den skal stå oppe der. De skal ha sånn goodbye pictures, en nettside deres der. Og så skal jeg ha Facebook-siden til MK der. Og så skal alle bare sitte der og bare, få masse informasjon på den TV-en der. Men gutta, jeg skal ikke være her ennå i dag, så jeg tar og stikker inn til de andre, ok? Nei. Ha det. Foran da. Har du lyst til å ta sånn fancy klein liggeting? Vi er ikke gulvet, ikke gjør det. Det var dårlig plan. Og har undervisning. På MK har vi undervisning der vi lærer å bruke alle de forskjellige atomprogrammene. Bare se nå. Her lærer vi noen viktige ferdigheter. Ja. Am I getting paid for doing this? Det ble ganske bra. Er du fornøyd, Ole Martin? Jeg heter ikke Ole Martin. Faen. Det er så lett å blande Odd med Odd. Faen, jeg driter meg ut. Var det Sindre? Nesten. Odd Martin. Det er Ole Martin, vet du. Upsi. Og der er Tonje. Og der var vi ferdige med å filme det ene klippet vi skulle ha til MK sin på Facebook, som jeg pratet litt om i stad. Takk Kjell, som filmet behind the scenes. Nå sitter vi egentlig bare her inne. Vi venter på at folk skal komme, for vi er sånn teorifolk. Det er noen som vil bli med i vlogg. Hæ? Det er noen som vil bli med i vloggen. Wow! Really, guys? Fuck off. Vi skal ikke ha tysk! Vi skal ikke ha tysk. Hei, Lille! Vi skal ikke ha tysk på en åpen skole. Oi, kom inn. Nei, da. Ok, jeg kommer igjen. Da er kamera. Jeg kommer igjennom her. I'll come through. Sånn kan det gikk. Feeling alright. Whenever I'm around you, baby. Tretten, 22.
Og vi driver og kødder ut rundt. Vi driver og snakker med klassen. Kan jeg få vann? Nei. Ja, hva heter du på YouTube? Mr. Krepshus. Følg ham, folkens. Dere ser det der oppe. Følg ham. Nei, Lattis. Han lager bra videoer. Sjekk han ut. Har du sett den? Vis tysten din. Ho! Og du liker ikke. Ja, men filmer du nå? Ja, nå gjør det. Var det fint? Vent da, jeg vil ha en intro. It's your boy. Skinny penis. Bra å sjekke begge to. Takk skal du ha. Og det var bare, de to bilene. Ok, vi må lage vlogg, Ernest. Ja. Skal vi lage vlogg med alle selv? Vi må være på vlogg. Ja. Dette er Henning sin vlogg. Hei, hva heter du? Anine. Hei, Anine, velkommen til vloggen min. Der legger jeg ut på YouTube-kanalen min, Petter Vlogger. Er det noen flere som vil være på vloggen? Oi, du vlogger for meg. Ja, jeg vlogger for deg. Takk for content, takk kompis. Josef, follow oss på... Følg meg på Twitter. Finn oss på henningyouture.com/youtube. Det er den kanalen dere ser på nå. Abonner, gutta. Abonner! Og trykk på den bjella, sånn at dere får varsler hver gang jeg legger ut nå. High five. Og så, ja, mitt navn er Petter, og dere kan følge meg også på en bruker. Kommer snart. Det her er på MK, folkens. Ja. Og følg meg på Twitter, @kristianhumor. Nice. Takk skal du ha. Nå er dagen over, det snør slash regner, jeg vet ikke, så jeg må legge frem meg kamera, men... Skulle dagen over, det var gøy, vi har fått gjort litt mye rart. Her er det takk, så... Nå stikker jeg hjem. Hei, da var jeg plutselig hjemme igjen. Det var ganske vått ute, så jeg vlogget jo ikke noe hjem. Men nå har jeg kommet hjem, jeg har spist middag, og jeg har satt meg ned for at jeg skal gjøre et par ting. Først av alt, så tenkte jeg at jeg skulle vise dere en ting jeg har kjøpt, og det er... Den her, en popsocket fra Tanner Fox, så hvis du har lyst på den sammen, så kan du sjekke linken nede i beskrivelsen. Den er genial, jeg elsker den. Det er sikkert mange av dere som også har en popsocket, men det er denne her hvertfall jeg har. Og det står sånn T-Fox på den. Den er dritkul. Og så fikk jeg med en sånn der personalized letter, sånn signed ting, så det var kult. But yes, I love this one. Så ja. Andre ting som jeg har tenkt til å prøve å gjøre i dag, er at jeg har tenkt til å smake på den her. Det er en Koto sjokolademilk, bare at det er i boks. Jeg har smakt den der som er på glass, den er kjempegod, så jeg gleder meg til å prøve den. Og så er det da Red Bull da, for man må ikke smake det før liksom. I tillegg til det så skal vi i dag lage et filter for homoen. Alright, først på grunn av i dag, hvis jeg prøver en greie her, så skriv den for hvis jeg har prøvd den, men det står rist godt, og åpne forsiktig. Sånn, jeg vil tro at det er bra nok. Skal vi prøve? Åpne forsiktig. Ja, nå skjønner jeg hvorfor det står åpne forsiktig. Hei, da har jeg fått åpnet den. Forresten, dette er ikke sponset av Kokio. Yo! Den var faktisk god! Kort jo kontakt med om du har lyst til å sponse meg. Damn! Så folkens... Ja, folkens. Det var slik nå at jeg satt og filmet at jeg lagde et Snapchat-filter, men så kutta mikrofonen og... eller kamera kutta ut. Så ja, jeg lagde et filter til Momoen, som er et lite sted i... ikke så langt ned Lierfoss, som jeg lagde i forrige episode. Og jeg skal prøve det å få til i hver episode at jeg lager et lite filter til stedet der dere ønsker at jeg lager det. Så legg en kommentar med det stedet der dere vil at jeg skal lage et filter til dere. Og jeg skal prøve mitt beste for å lage det så kult som overhovedet mulig. Uansett, koser dere med det filteret her, så ses vi igjen etter det. Hei, tenkte bare å si gratulerer masse med dagen til Johannes, som har bursdag i dag. Gratulerer med dagen! Blæ! Nå sitter jeg og redigerer dagens video. Samtidig som at jeg overfører noen filer akkurat nå. Så jeg gjør det, jeg redigerer videoen og overfører noen filer, fordi at jeg hadde noen screen capture på videoen, som gjør at jeg må bruke å overføre det da. Så ja, folkens, det ble en
Det blir en trivelig vlogg i dag, og det kommer til å bli en trivelig vlogg i morgen også, for da skal jeg på skolen igjen og ha sånn åpen skolegreie igjen, så skal jeg vlogge sammen med morsomme folk, og forhåpentligvis så blir det en spennende vlogg da også. Og dagen etterpå det, så blir det også en spennende vlogg, for da blir det enda en behind the scenes vlogg, for da skal vi fortsette å filme det du så i dag, som du allerede har sett. Da skal vi fortsette å filme på den videoen som vi lager. Det kommer mer informasjon om senere. Så det blir også kult, og så på fredagen så skal jeg stikke til et sted, men der kan jeg filme litt da også. Så det blir noen hyggelige dager i filmen, folkens. Så hvis du ikke er abonnert, så husk å gjøre det. Og husk å trykke på den bjella, så du får varsel når jeg laster opp en ny video, for at YouTube er så teit, og det er ikke alltid de reklamerer for videoen min. Uansett, folkens. Tusen hjertelig takk for at du så på. Dere vet teatret min. Dere vet hva det skal gjøre. Like, kommenter, du vet. Altså, folkens, hvis du ikke har delt videoene mine med vennene dine, så hadde jeg sett synssykt stor pris på det. Eller om du har gjort det, så setter jeg så synssykt stor pris på det, altså. Jeg digger det, fordi at jo flere som ser på, jo gladere blir jeg. Altså, folkens, ha det godt. Er du klar for å bli slått? Ha ha ha. Neida, bare tuller. Ha det.